Welcome to Norway and the fortified city of Fredrikstad. This fortress behind me here was built in 1547. Today we're going to visit the Gamlebyen Modelljernbanesenter, which is one of the biggest layouts in Norway. Velkommen til Gamlebyen Modelljernbanesenter. Ja, takk skal du ha. Vi åpnet dette senteret her i 2010. Og siden den gang så har vi hatt snart 200 000 besøkende. På disse fem årene som vi da feiret nå i høst. Ja. Så vi skal ta en rundtur gjennom byggetrinn 1. Okay. Som var ferdig den i 4. september 2010. Okay. Det var da en 270 kvadratmeter. Vi har jo noen flotte dioramaer. Og så er det rett og slett et dobbeltspor som kjører gjennom hele anlegget her. Okay. I tillegg til ulike enkelt spor som det da går tog på. For eksempel den her da. Toget det kjører, tar turen gjennom hele lokalet og snur da i hver ende. Okay. Slik at det blir en svær rundbane egentlig. Så togene de kjører da i kø nesten etter hverandre og stopper da etter hvert på holdeplasser og litt underveis. Togene de, sånn som dette her til eksempel, det har nå vært en tur nede på Gullplan. Okay. Så det kommer da egentlig gjennom en spiral under anlegget her. Og det kjører da gjennom denne glassplata på. Det går under gulvet. Det går under gulvet. Ja. Så da kommer vi opp på denne øya her, øydelen som vi skal kalle den, med litt sånn fjelllandskaper og diverse. Når det kommer over fjellet så har vi da denne store brua, som er rett og slett en inspirert av Øresundbrua, som vi kjører mellom Sverige og Danmark. Så den tar nå og får bygger en tilslutning fra denne delen her til neste. Vi kommer da frem til neste fjell, og her har vi da litt mer sånn fjelllandskap og litt forskjellig. Her møter vi da den andre separate skinnestrekken, den sløyfa. Og tar oss mer bort til denne båndstasjonen. Her møtes togene litt i et kryssningspunkt. Da kommer de da enten ned hele fjellet her, og så kommer det ned på stasjonen slik. Og da kan det velge om de da kjører enten da inn til høyre på lokalbanen, eller fortsetter rett frem og fortsetter runden på dobbeltsporet. I 2012 da åpnet vi et byggetrinn nummer 2. Vi hadde sett at etter 2 år så var oppmerksomheten rundt senteret blitt så stort at vi rett og slett så oss nødt til å bygge en utvidelse. Så i 2012, 12. desember, 12 over 12, trippeldatoen der altså, fikk vi da rett og slett en 130 kvadratmeter til, og ble da 400 kvadratmeter. Oi. Så i dag har vi 2 kilometer med skinner, cirka 35 lokomotiver, kanskje en 250-300 vogner. Så når du ser så gikk originalt anlegget rett over her. Her måtte vi da sage hull for å komme inn til den nye herligheten. Da fikk vi plass til rett og slett et nytt stort og større kontrollrom, der vi foretar alt av styringen og vedlikehold og forskjellig. Vi skal ta en liten tur inn der nå straks. Så Gamlebyen, den er da bygget nå i skala 1-87. En helt, altså nesten en komplett scratch skalamodell av Gamlebyen. Det er fantastisk. Bygget av da en som heter Arne Olsen og Odd Johannessen. Det er fantastisk. Så den er da gjennomprest i all sin prakt, og har blitt bygget da parallelt med oppføringen av trinn 2. Fra gammelt av så var det jo ingen bilvei rett inn, så eneste forbindelsen med selve Gamlebyen, som da var sentrum før,
var altså denne vindebroen som du ser her. Ja, just det. Og det var rett og slett eneste forbindelse. Så ble det krig, eller ble det noen som angrep, så satte man da fyr på broen, slik at det ikke kunne komme inn. Så voldverket da beskyttet mot forskjellige. Nå befinner vi oss rett og slett inne i senterets hovedkvarter. Vi er inne i styringsrommet. Og her, via to datamaskiner, får vi da kontroll over all trafikken som da skjer ute på anleggene. Selve programvaren er en kommersiell programvare som heter WinDigiPet. Og er en innhold med en universell styring, så du kan kjøre både togstyring, du kan kjøre lys, biler, har kraner og dreiskiver og forskjellig. Okay. Så mye funksjonalitet pakket inn da i et grensesnitt her altså. Hur sker feedback från tågen? Är det via någon sensor eller vanliga kontaktskenor? Ja, vi har kontaktskenor. Vi kör blocksträckningar där vi modificerar då den Märklin C-skena till och få blockanlägg med då S88D-koder. Ja, exakt. Till bakmelding. Så vi får då slik som Järnbaneverket har med belägg på skenorna. Ja. som då är grundlaget för då automatiseringen. Så datorn får då vite hvor posisjon på lokomotivet kan da stoppe og starte lokomotivet deretter. Ja, exakt. Har ni någon typ av serviceprogram för alla lok att efter ett antal drifttimmar så tar ni in och för rengöring eller Ja, det gör vi. Så ja. Vi har en slags timerfunktion i WinDigiPet-programmet. Så det är ställt in på en runt en 40 timmar tänker jag. 40 timmar ja. Okej. Okay. Mm. Så det är det som lyser gult här som ni ser. Precis, nu är det dags till service. Det är mycket som lyser gult. Ja, det lyser lyser gult. Du får jobba helg. Ja. Nu blir det mycket arbete till helgen. Och vad är det för service du gör typiskt på loker efter 40 timmar? En typisk, det är en ganska småservice. Då tar vi och skruvar ut motorn och renser ut och oljer upp och eventuellt byter børster annet slite deler. Ja, just det. Men det är gjort på en cirka en 10-15 minuter tänker jag om man är lite erfaren. Ja, exakt. Ja, vad intressant. Ja. Verkligen. Mm-hmm. This was truly an amazing layout, very much worth visiting. The center also contained a cafeteria and a small shop where you can buy your first train set. They were also right now building a smaller layout where you could run your own trains, perfect for the children. So, if you've seen one fjord too many in Norway, this is definitely the place to take your family. Thank you all for watching, hope you enjoyed this video, and don't forget to subscribe to the channel. See you next time!